at jeg er kommet vei frem til Basel, til base. Tiden opp. Så ser jeg meg bare på her. Det er 3-4 minutter, det er omkring. Det skal finne, ja. Nå pleier jeg å sove her. Her har vi så det der hårløsken. Luften blir jo kald av fjorden inni midrasen. Da. Så jeg bare får lykksøkken inn her. Her er så en annen til kamper også. Ja, ja, ja. Jeg så et nordtent, Vørn 2. Det drast man har med, det er bøffen jeg skal streie senere i en steak. Så med litt toffelmoser. Jeg glemte det der, det er bare det der med skroene, pastaskro. Så da, så er det snart spiset hit. Toffelmosen er klar. Vi venter litt til den der kunne lytte av. Så da, vi prøver Raja til Aon. Vi får se hva som skjer nå. Vi skal helst få noen øyre hvis vi skal ha fiskesuppe i Aon. Så blir det fiskesuppe med øyre i. Det blir blæst av vein, og absolutt ingen av det. Sådan. Det er første gang jeg er i sovebåsen, og første gang den er ute av båsen. God morgen. Det blir til absolutt ingen øre der i natt. Det blir ingen fiskesuppe ennå. Morgenkaffe. Yummy. Været er godt i morgen. Det er 12 grader ute. Og det er en tid jeg prøver at jeg ser om han kan redde fiskesuppen. Med spinner. Ja, fra lukken. Så vi har prøvd lukken igjen, så vi kan fange noe. Kom bare ut. Ta det vel. Her ser vi også. Hello. Hei. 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 Hei.
Yes! This is the first of the fire, dog. Yes! I knew, could I? Good luck. Yeah, I'll have scratched my chin. Yeah, I'll have a catch my chin, boss, here. So I have a clart leg. Må melden skal til her. Og nå var jeg ut naturen som man må lave et bort selv. Rupprød. Ja, så er det jævla til å ta inn, da nå kom du i jævlaten, ja. Flott i jævlaten, ja. Ja. Skrikt det smart. Ja, nå kommer det rett. Er de alle klare, sier du? Ja, vi er klare. De fluende vampyrer, de er her. Mykk. Bacon skal til. Ja, han får en glad mave bagefter hans vist, som det hedder. Det er en tur, en lille fisketur efter, men først skal jeg have jeg spise, og så har jeg noen leitefinger, som det hedder, det er noen søte keks. Vejret er det beste, er det beste. Så går det. Nå må vi smikke ut med kniven. Ja. Så har vi ryggfinnene. Den siden, så tar vi den andre siden. Nå skal jeg løse ut nei, for den er ikke løs. Vi haler fisken av, så får vi ikke benene mitt. Så er det fiskesuppe. Vi er det suppe. Jeg etter deg og andre. Yummy! Det smager ør, men det smager meget godt. Fjellørret suppe. Det kommer ikke hardt, men stannet han løp på. Ja, det er sånn. Hvordan tur er du her i år? Det er frie. Rettan til? Vi telt gass, ja. Ja. Takk for at jeg har sett denne videoen. Og vi har ikke noen planer nå til neste, men det blir et eller annet. Men hva, det vet jeg ikke nå. Mange takk for at jeg har sett denne videoen. Hei.